gravemaskinsjåfør på dagtid og sidesjåfør på kveldstid. Ja, det en fin kombinasjon det. Nå førsteslåten I gang på Jæren. Ja, det førsteplassen til oss, og der vel nå I løpet av helg og sabor nå, det I gang, ja. Det blir noen timer på snitteren for din del I løpet av en sesong. Ja, nå har vi hatt en snøy 150 timer I år, og jeg ser ikke vekk for det litt mer nå heller, så... Det blir noen timer I sete. Fortell litt om driften du og familien din involvert I. Ja, nå jeg med, så håndtlanger og kveld og helge, og der vi melkeproduksjon og en 86 stute, så vi går på oppfôring, og ja, så det kombinert med slakkris utenom også. Så her god gang der, så her litt kjøring utenom, for å utnytte maskinene litt. Og Ja, for det broren din sin snitter? Det broderen sin, ja. Jeg bare mest sjåfør. Han ikke kjører selv? Ja, det borte. Han likte bedre å sitte på siloen, han, eller I hvert fall liker det bedre enn meg. Så da det borte den ordningen at jeg tok snitteren, og han kjørte ulasteren da. Stemmer, og dette leikjøringsoppdraget dette leikjøring, ja. Ja, men jeg tenker nok ikke hjemme før på lørdag til helga, ja. Så... Det andre plassen I dag. Da tilbler både pakking og snitting og penger imellom, eller? Ja, da vi jo en hele greie, men som ser her så stiller vi med rage, snitter og hjulaster. Så her de henger her selv, de som er bonden her. Lenge har dere drivet med dette? Nei, vi har hatt Jaguar siden våren 2016, så vi har holdt på litt siden da. Så her har vært det litt. Det har økt seg litt oppifra da. Ja, hvordan opplever du å kjøre denne doningen? Nei, det veldig, veldig gilt når det går og sviver alt det der. Da det en drøm I går. Det veldig lett kjørt. Det bare å få kommunikasjon med disse på siden, og utenom det så går det jo alt av seg selv. Strålende skreit det. Det litt av logistikk. Ja, det jo litt som skal læres opp, eller litt som skal fylles opp. Ja, det jo det. Få de til å fylle med på ranke og system vi kjører I. Og Jeg tror mange misunnelige på arronderinger, og det mye fine skifter. Ja, ja, det mye av alt her nede, ja. Det mange bra store skifter, og det små skifter. Men det... Her jo greit 100-målsstykke, det her. Så... Det merker du får mye mer ut av det med en gang du heller større strekker. Da går mål og unna, da. Hva bakgrunnen for at dere I sin tid begynte med snitting? Tidligere fra tidligere, så alltid vår Jaguar som var på garen, men så hadde det, eller innledd Jaguar fra tidligt. Så var det nå I 2012 det enda opp med å kjøpe en IF slevesnitt, jeg om for å ta det, for å ta siloen selv. Men det ble litt for, da ble det, ja, da gikk det litt for potle, ble det grunn opp på en, det var noen som sluttet av med denne Jaguaren på noen annen kjøring, så da var det håp, kjøpte den I håp om igjen å få med noe mer der også, og I grunn for å få, Får du gjort hjemme også, på rett tid og alt av det. Hvor mye areal går denne maskinen på da I løpet av en sesong? Det pluss minus 3000 på slotten, sånn cirka. Så det vel rett rundt under 10 totalt, 9-10, sånn cirka. Så da ber du deg fri noen dager I ny og ny, og så kjører du på kveld? Ja, det passer nok, så det veldig gilt når vær med, og det lange perioder fint vær, og det ikke så mye stress å få det til å passe inn også, som regel. Men det de ille dagene når det fri, heilende fri fra arbeid også, kan kjøre fra morgen til kveld, så det der. Og alt går som det skal da, da det gilt. Hva skal du til da, for å få maskinen til å gå svive som den skal? Nei, det masse kniver og alt ihop, holdt jeg på å si. At alt av lagrene I orden, det vel det, at den overgått og påpasset, så... Dere går over den... Prøver å få til systemet på vinteren, ja, at den får sjekke over alt, at alt av lagret I orden, og... Skifter deres livdel, så det, ja... Etterpå det, når det I orden, så det ikke så mye mer I løpet av groen. Da det hvis du heldig og får et knivras eller en stein I, så sneker seg gjennom det her med... Det hadde faktisk en gang I fjor, det ikke skjedd likevel, så det også var en opplevelse det også. Vet du, det humpet godt I hutter da, når det kom ubalanse I knivrotoren, ja. Da var det rå å få tak I delene du trengte. Ja, ja, ja,
da var det faktisk Torland Maskin. Da var det to dager etterpå, så var vi i gang igjen. Eller ja, i løpet av det her skjedde på kvelden, og det var to dager etterpå, da var vi i gang igjen og snittet. Så det var voldsomt godt opplegg da. Nå er det første dag med snitting i dag. Hvordan ser førsteflotten ut videre for deres del nå? Nei, så lenge vær er sånn som det er nå, så er det en 300 mål i morgen og ettermiddag, og så er det i grunn kjøring hele helgen etterpå med, ja, fra fredag og utover. Så hvis det fortsetter sånn, så er vi mest tok helt. Alle målene i løpet av, ja, godt ut i VK, neste VK, altså. Det er bare å gjødsle på og... Da er det bare å gjødsle på igjen og få regnen og begynne her på nytt igjen. Det er vel det som greier da, ja. Jeg håper vi liker faktisk et år som i fjor. Det var jo gilt da, hele sesongen da. Da var det jo ikke det eneste blaut. Det ble ikke det eneste blaut spor i fjor, så det er minst et år da. Vi håper på godt vær og gode forhold. Ja, det er helt klart.